I denne filmen skal vi få dele et bilag over flere linjer i bokføringsfanen. Normalt når man oppretter en postering, så har man en fordelingsknapp her. Den kan man godt bruke, og den gir også mulighet for å lagre en mal. Men det finnes en alternativ måte å fordele bilag på. Måten man gjør det på kan vi illustrere ved et enkelt eksempel her. Vi sier at vi har en kasseoppgjør, vi har et kasseoppgjør fra butikk, hvor vi har solgt for 1000 kroner en dag, og at vi har fått 400 kroner inn kontanter og 600 inn på bank. Det betyr at det bilaget må fordeles over flere linjer, fordi det snakker om mer enn to kontoer. Fordi normalt har man en konto, en motkonto, og når man har mer enn to kontoer, så skal det jo fordeles. Det vi kan gjøre, vi kan jo skrive inn 1000 kroner. Merk at dette ikke er nødvendigvis måten å bokføre et kasseoppgjør på, men det er bare et enkelt eksempel for å illustrere hvordan man fordeler et bilag. Så la oss si at vi har 3000 kontoen, det er salgskontoen, 1000 kroner. Vi kan ta det uten moms, for ikke å forvirre. Og normalt, hvis alt hadde gått inn på bank, så kunne man bare ført sånn. Da ville alt salget bli ført inn på bank. Men hvis det er også brukt kontanter, så skal man fordele, og da skal man bare la motkontoen være tomt, og klikke på lager og fortsett. Slik. Og det vi ser, nå har vi en postering her, bilagsnummer 40005, dato 22.12. Og vi ser at vi fortsetter på samme bilag her. Og da kan vi skrive inn 400 kontanter. Igjen lar vi motkonto være tomt. Lagre og fortsett. Da har vi linje 2 med samme bilagsnummer og dato. Og vi er fortsatt i samme bilag her. Og det vil vi være helt til bilagsbalansen går i null. Og da har vi resten på 600 inn på bank. Nå har vi bilagsbalanse 0, og nå står det ikke lagre og fortsett her lenger, nå står det lagre og ny. Det betyr at hvis jeg nå lagrer, så begynner jeg på en ny bilag. Jeg klikker på lagre her. Så ser vi samme dato, samme bilagsnummer på alle tre linjene. Kredit på salg og debit på kontanter og bank. Dette er en enkel måte å fordele et bilag på. Lurer du på noe annet omkring økonomikk, klikk på hjelp, og du vil komme til Wikipedia.